Was blir med det første argumentet? Big Bang. Vi vet nå at sa det, og så ble universet til i en majestetisk lyseksplosjon kalt Big Bang. Spørsmålet hvordan kunne det skje? Når det ikke fantes noe fysisk, ikke noe tid, ikke plass eller rom. Fysikeren Paul Davies, han forklarer det på denne måten her. Når universet ble til, så det at alt som har kommet til å eksistere, har kommet ut av ingenting. Det var altså ikke noen atomer eller stjerner som krasjet sammen, men plutselig, ut av ingenting, så ble alle ting. Og hvis man da tenker at det ikke finnes en Gud, eller en skaper, eller en årsak bak Big Bang, ja, da må man si, eller da sitter man igjen med, at ingenting eksploderte ut av ingenting. Sånn at ingenting ble til alle ting. Davies, han sier videre at enten så må man tro at universet virkelig kom ut av ingenting, null og niks. Ellers må man tro at det står en mektig skaper utenfor tid og rom som forårsaket Big Bang. At noen kan hevde med stor sikkerhet at ikke det finnes en Gud, for meg ganske merkelig, og det innebærer at man må tro at universet og alt sammen kom ut av ingenting. Så det mye mer fornuftig å konkludere med at her står det en mektig, personlig og evig skaper bak. Derfor Big Bang faktisk et godt argument for Guds eksistens. Og dette bildet her, jeg synes det så utrolig stille. Dette bildet tatt fra Big Bang-konferansen i 2015 i København. Og dette hvordan man forestiller seg at Big Bang så ut da. Det ligner mistenkelig mye på det som Gud sa. La det bli lys. Og det ble stilig.